Jeg er I Andorra for å leve en dag I livet som verdensmesteren I sykling. The world title goes to the Norwegian Tobias Foss. I 2022 vant han VM I temposykling, og han har også en ambisjon om å vinne Tour de France. La oss se hvordan han lever for å oppnå det. Ok, klokka 7. Vi har fått beskjed bare om å møte på utsiden av Tobias sin leilighet. Jeg vet egentlig ingenting om planen for I dag. Jeg vet bare at han pleier å stå opp 7. Så jeg bare, så greit. Jeg møter opp, så jeg all yours. Håper han våken da. Hallo. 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 Stig på. Takk, takk. Hallo. Hallo. Hvor lenge har du bodd her? Jeg har hatt leilighet av cirka et års tid. Andorra? Det der det skjer liksom? Ja, tydeligvis. Masse syklister som bor her. Ja. Jeg så det, så faen meg Blumenfelt. Han jo verdensmester I triathlon, ikke det? Jo, olympisk mester også. Ja, han var jo trent I går han også. Det sånn jævla episenter av toppidrettsutøver her. Svær stue da, det digg. Og en jævla barista-kaffemaskin, det viktig. Rocket espresso, ja. Det som syklist så vel det, stort sett det og vin det går I da. I forhold til ting man nerder på. Så. Ok, så klokka 7 om morgenen. Ja. Hva pleier du å gjøre nå når du har våknet opp? Står opp. Jeg pleier å hoppe rett I dusjen. Bare rett I dusjen? Ta en kald dusj. Du tar en kald dusj med en gang våkner, ja? Med en gang våkner. Bare mest for å egentlig våkne til. Fy faen, ok. Så pleier jeg å drikke litt. Få med noe væske. Og så ut og bare gå en liten tur for litt luft. Fersk kald dusj, da. Åh, herregud. All right. Ok, da var det kald. Oppfriskende. Ja. Og igjen, det handler liksom ikke om at det skal være så ekstremt. Bare egentlig få en god feeling på kroppen. Få vise litt overkropp, vet du. Det fint. Ja, det sånn aloe vera vann, eller? Det sitronvann. Kjører du bare rett bånske, eller? Nei. Ok, ja. Det bestemmer selv. Sånn ekstrem... Egentlig ganske fin morgen, ass. Ja, og det det. Jeg føler at det så mye ting som kan være støy. At det veldig digg å ha en sånn morgenstund for seg selv, og bare starte dagen litt sånn low, da. Og føler at du tar med en god, sånn, en god vibe utover I dagen. Hvorfor du større opp 7, da? Jeg bare føler at sove inn til 9-10, ja, ville gjort at det blir litt sånn, du føler deg sløv, da. Det gir meg en god feeling. Har du en trener du har sjekket med? Liksom? Hvem det du, det noen som overser alle øktene du legger inn eller gjør, eller det noe... Ja, så vi har også coach, liksom? Fått en del av morgenrutinen av å sjekke inn I Training Peaks, som en sånn treningsdagbok vi bruker. Så loggfører vi treninga der, og så blir det automatisk lastet opp til dagboka. Ja, ah, så du sitter med fullspilt og alt sammen, så han ser dataen din, liksom. Og så sjekker man ofte inn da, med søvndata og vekta. Så de har full kontroll? Big Brother sees you. Nå skal vi ut og gå en liten tur, for det frisk luft, og så tenker vi skal ta en sykkeltur. Kaffe før eller ikke? Kaffe før. Yes! Kaffe før. Så blir fokus I mellom. Ja. Skal til og med få iskaffe hvis du vil. Som syklist og idrettsutøver så dagene så forskjellige. Så det jo dager jeg egentlig aldri går ut av leilighet annet enn da jeg skal trene eller ønske frisk luft. Ja. Andorra, for dere som ikke vet, ligger mellom Frankrike og Spania. Så det burde jo vært jævlig varmt her, men nå det jo faktisk utholdelig temperatur. Jeg tror hvis du skal sykle alt av climb som her, så får du rundt 7-8000 høydemeter. Basically Mount Everest, da. What the fuck? Her kan man faen meg gå oppover til man kollapser, ass. Det bare... Ja. Det som så fint her, at det veldig sånn... Du har litt sånn byliv, shoppingliv, sånne ting, men så det også veldig mange turister som kommer hit for å sykle eller gå tur, eller... Men det nice her også, da. Gaten clean. Det så close til Norge som man kan få det I utlandet. Med litt bedre klima. Nå vi på et eller annet kapell av noe slag, tror jeg. Så vi med på at det fin utsikt. Hvor viktig det å være myk som syklist, da? Jeg tror det ganske viktig. Og jeg føler at det viktig I forhold til både til skader. Og så tror jeg at man har veldig godt av det som en vanlig person. Jo eldre man blir, mer tror jeg man setter pris på at man tar høyde. Hvis du mer myk, så kan du legge deg lenger ned, og du kan få mer ut av tråkket, da. Ja. Spesielt da, på temposykkel så hofta opp I ryggen og på fremsida ganske viktig, da. Ja. I forhold til akkurat det. At du kan tåle en spissere vinkel I ofte. Trener du noe overkropp egentlig, eller trenger du ikke det helt tatt? Jeg trener mye core, altså rundt kjernemuskulatur og rygg.
men ikke noe, hva skal man si, fra bryst og opp, der er det svært lite. Det som er så fascinerende med Grand Tour, er jo sånn som Giron eller Toren eller Vueltaen, er at man er så sinnssykt på i 3 uker, ja. Så man føler seg ikke sliten. Ikke helt at egentlig sånn... Etter å ha syklet Tour de France, så er det sånn, ja, ok, gud, liksom, de føler Nei, men liksom underveis, okay. Så merker man ikke så mye på det. Og så kommer jeg hjem, og så tillater man seg selv å slappe av. Ja. Så bare smekk, og så ja, kan du bare sove i evighet, det virker som det. Å, fy faen! Så, og det er egentlig like mye søvn som at man er fysisk sliten, i form av at man har vært så sinnssykt fokusert. Da. Og i en sånn boble, og bare egentlig gjennomført rutiner dag inn og dag ut, da, i 3 uker. Det har vært et stort mål lenge. Det har vært jævlig inne i det jævlig lenge. Og så bare, bam, nå er det ferdig, liksom. Det er det som er jo at... Depresjon, nesten. det er mange som faktisk kan, på en måte får det. For meg å si for eksempel festing eller sånne ting. Ja. Det er mange som går den veien. Bare for å koble av, for det er egentlig bare så, sånn som sier at... Det blir så jævlig for noen så er de så sinnssykt ekstrem at de gjør alt riktig et halvt år, da. Realiteten er kanskje mer at du må tillate deg selv, da. Senke garden i noen perioder for å virkelig få ut et ekstremt nivå i andre perioder. Man skal jo drive med 10-15 år, så man må på en måte akseptere at det går litt opp og ned. Var det egentlig en ganske grei start på sesongen, og så blir det litt sånn kødd etter man får covid. Så det er kjett og det er synd, men det er sånn det er. Også, det er ikke noe å gjøre med, liksom. Til synes så trenger man bare mer hvile, rett og slett. Eller mer tid for å bygge seg opp igjen. Ja. Måtte jeg selvfølgelig ikke for det forpurte lokket, da. Da skjøyte jeg kaffe utover hele jævla kåken, da. Åh, faen, ass. Jeg trodde det bare skulle raw dog og havregryn, ja. Nei, heldigvis. Det er trist. Ok, så da er det frokosttid, og vi har fått iskaffe. Han tok over, så det ble ordentlig gjort. Det ser jo faen meg instavennlig og ganske porno ut i svære bollene her da. Ganske stor frokost da. Ja, det er det. Men hva er det du har foran oss da? Jeg pleier ofte å lage havregryn, eller havregrøt, på ja. 120 gram havregryn på vann. Jeg topper med litt fettfri proteiner, ikke yoghurt, og så banan, blåbær. Bringbær, og så noen maple syrup på toppen. Så... Da har man fuelet for en god økt, liksom? Ja, man tror man fuelet for en god dag. Så. For her er det basically bare karbohydrater? Ja, og litt protein i yoghurten. Ja, selvfølgelig. Det, ja. Skal jeg klare den frokosten her, altså? Det blir sjeldent dumt med en gang man får på bær og, ja. Og noen banan. Da. Ja, hvor mye kjæls var det? 705? 705. Ja, hvor lenge holder det måltidet her det går med? Jeg holder gående gjennom økta, selv om man spiser jo på økta, men okay, ja. Holder gjennom økta. Alright, da var vi ferdig med frokosten. Hva er next mission on the mission list? Nei, vi vil bare ja, slå gjerne litt tid før trening. La maten synke. La maten synke litt. For det er jo det jeg har hørt fra flere toppidrettsutøvere, det er mye hviling mellom øktene. Man bruker ikke unødvendig energi. Det gjør man ikke det. Det gir veldig meningen da, fordi alt du bruker energi på skal gi deg noe. Det gir jo ikke deg noe om du skal ut og gå 10.000 skritt. Prøver å tvinge meg til å bare sitte ved bordet etter frokost. Så er det noe for å få oppreist og få litt lys, og så lese litt nyheter. Ja. Få med seg hva som skjer hjemme i dalen. Fra 4 til 5 så er det PlayStation. Den holdes hellig. Det er hellig time. Viktig å koble litt innmellom. Ja, 100%. Ok, da er klokka rundt 10. Så vi har hvilt ut litt. Chillet den bare helt. Latt maten synke. Jeg har fått et par dobbelt shots espresso. Kommer seg ut. Nå er det liksom det hele dagen egentlig sirkulerer rundt da.
Ja. The main attraction. Ja, hva er det dagens økt er? Det er det vi kaller V2max-drag. Litt kortere drag, med bra pause. Det er på en måte for å bygge taket på fysikken. Først oppvarmingsdrag, få kroppen litt i gang. Så er det 2x2,5 minutter med 1-15 pause. Mm. Så gjør vi 15 minutter rolig, 10 minutter rolig. 2x2 minutter med 1 minutter pause. Nok en gang 10-15 minutter rolig. Og så siste 2x1,5 med 45 sekunder pause. Så det er tre tunge drag da, på en måte. Ja, det er litt sånn mer punchy type drag. For det er litt viktig å si da, at de er jo ikke her for å ødelegge hans økt. Så hvis jeg skal sykle sammen med Tobias, så holder jeg jo han tilbake som bare faen. Derfor så lar vi han gjøre økta, og så gjør jeg samme økt på en måte. Ok, men da er det egentlig bare for deg å begynne å sykle, så hopper vi inn i bilen imens. Da er min tur ut i ilden, og jeg sitter og sett på Tobias lenge nok. Da er det på tide å komme seg ut selv. Så jeg skal varme opp, og så er det intervalldrag. Fy faen, kjenner jeg først litt gir, ass. Og du har 15 kilometer nedover etter her, altså. Ok. Det var ganske bratt siste 100 meter hjemme, vet du. Jo, det er det. Fuck. Men det var hard, altså. Jeg trodde den jævelen la på ekstra runde, ja. Spekulerte i deg. For du tok jo aldri... Vi bare kjørte innover og innover i dalen. Hvor lang er den jævla dalen? Turen endte på 5,2 mil. Bra. Og 1 time og 45. Det er solid. Bra. Så fint økt. Det var seig, ass. Du åpnet hardt der. Ja, jeg gjorde det egentlig ikke det, da, men... det er litt for hardt. Men det koker litt ekstra ned i dalen, da. Hva synes du det er å være proffsyklist? Man ser så jævlig tydelig på forskjellen. Fordi han måtte ned fra sitt restitusjonstempo. For at jeg skal klare å holde følge. Og jeg vil jo si jeg er relativt grei i form. Altså... Helt middels pluss, kanskje, da. Det er så høy hastighet med så liten puls, da. Det er det dere liksom er jævlig gode på. Koster drit lite krefter og går jævlig fort. Du lå på deg også, ja. Ja, ja. Om jeg lå... Tror du jeg lå foran, eller? Du lå bak også, her i... Ok, så planen nå... Det er... Bare inn, tøy litt, få i seg en shake, og så dusj og lunsj. Å, herregud. Det der var kvalitetsøkt for meg, ass. 30 gram carbs og 20 gram protein.
Og dette er en? Recovery shake, kaller vi. Det er bare liksom for å spike appetitten til lunsj. Du estimerte at du forbrant ca. 2007 på denne turen her, 3,5 timer. Der. Det er bare turen. Ja, kalorier så er det 2860. Da, det er bare turen, i tillegg til at du har liksom en baneforbrenning da, på 2002 eller noe. Skal vi se her. Det der var brutalikt, ass. Ja, det er ganske nøyaktig 5000 kalorier da. 5000 kals, skjønner du det? En Big Mac er 550 kals. Nå meier den 20 Big Macs. Nei, 10 Big Macs. Det er helt... Er det nok liksom? Hør på den da. Ja. Jeg er så stiv, ja. Det er faktisk ikke gøy engang. Så nå har jeg liksom pushet på ganske hardt. Og da prøver jeg å få kroppen til å roe seg igjen. Det var en knas, og så krampe på meg. Jeg krampet på slutten, jeg legger og lår. Gjorde du det? Ja. Du klarer å ta tærne, ja. Det er jævlig flex, ass, egentlig. Ja, jeg vet ikke. Den er so far ahead. But you gotta trust the process. Faen. Hva har skjedd her, da? Jeg tok ragbeinene i første proffløpet mitt. Du trynet over, sier jeg på da. Ja, så her ligger det plate og skruer, da. Du trynet over styret og landet... Jeg landet nok på, enten på skuldre eller på tok meg for. Tid for lunsj. Klokka er, den er 4:10. Så det blir en sein lunsj. Borderline middag. For meg så er det lunsj. Middag ikke før i 7-8 tida. Ja. Normalt sett. Og hva er det den fastere vanlige lunsjen går i? Det er det her, cirka? Fast lunsj er enten pasta eller ris. Og så en boks eller to med tunfisk og bare en enkel salat. Får liksom inn alt sammen, fett og proteiner og... Ja, og så synes jeg det er nice, for det tar ikke så lang tid å lage. Så det... Ja, etter trening så har jeg digg å bare kunne sette på noe, så... For med 5000 kals om dagen, så burde du nesten hatt kokk, for det er jævlig mye dager, ass. Ja, det er det. Men jeg føler hvis du treffer riktige ting, så... Si for eksempel legge på olje eller sånne ting, så... Blir litt ekstra der, ja. Ja. Det er word. Hvor mye er det her i? Cirka 850-900 kalorier, type. Eller er det i den der? Ja, så. Nice. Oskar likte ikke tønnfisk da, så da ble det... Jeg kjørte skinke, så... Not the biggest tunfisk guy. Det er andre new life, ikke også? Tunfisk, hvis du... Masse protein i fettfritt. Det er basically kylling, så jeg burde lære meg like det, ass. Ok, så vi spiste, og så har vi bare ligget med beina høyt og hvila egentlig. Spilte inn en liten podcast. Og nå er det tid for mer hviling og mat igjen. Du pleier ofte å ligge med beina høyt for å få bra blod gjennom sirkulasjon. Ligger innimellom å ta en nap, hvis jeg føler for det. Og så glad jeg å game litt da, for å koble hodet spesielt. Og så er jeg også glad å se serien. Og filmer, da. Jeg lever jo basically på deg hjemme. Å, fy faen, det så digg ut. Damn, du, med maple syrup på? Ja, ja, ja. Now we're talking. Åh. Kanskje jeg må konvertere til proffsyklist? Jeg har alt liv. Livsstilen passer meg bra. Dagen er litt forskjellig her, så tenkte vi kunne gå ut og spise ettersom vi har besøk. Ja, det er digg. Det er digg. Det er alltid hyggelig. Og så kan vi gå opp til en spesiell plass og få se litt sånn halvveg solen igjen. Det tror jeg... Peace of mind. Peace of mind og god slutt på dagen igjen. Starte mindful og avslutte mindful. Det er viktig. Ja. Så spiser vi her, middag. Japansk wagyu. Du ser det er mye fett, ass. Du har vel ikke helt med deg? For mye fett? Vi henter i K.
kommer til å tygge resten av middagen, du. Ja, det her, hvordan vil du si det passer inn I matplanen? Helt sikkert ikke optimalt. Det for mye proteiner her I forhold til... Ja, det det. Ja, det sier jo egentlig maks 40 gram per måltid. I forhold til at kroppen sliter med å absorbere mer, eller ta tid sammen, men vi har fint besøk her nå, så... Åh, oh, hvor faen. Unnskyld, Osten, den var jævlig sterk. Åh, oh, fy faen. Åh, oh, Jesus, jeg bare tok en gaffel av det. Oh, ja, sorry ass, det var helt svelget jeg unna en hovedgaffel av. Men ja, som den... Anyways. Ja, anyways. Det veldig fint, veldig koselig at du er på besøk, og tenkte at jeg kunne feires med litt ordentlig. En bedre middag. Det var en dag oppsummert. Først og fremst, takk for at du fikk en innblikk I dagen din. En liten sånn overraskelse for min del at det overraskende ens form I. Det som det er avslapping, spising og trening. Det på en måte det går I. Så jeg ser for meg at dagene kan bli ganske like, som jeg har snakket om. Men jeg synes fortsatt det har vært jævlig interessant å se. Så tusen takk for det. Men med dagen avsluttet, så tenker jeg at det høyst på tide for meg å gå tilbake til min vanlige livsstil, da. Det jo litt vind, men den trente sigartenner får det alltid til. Så med det, tusen takk Tobias. Tusen takk til dere som følger med. Håper du likte det. Kommer det mer. Og takk til Emil som joiner inn. Ja, det bare sot og grøy. Nå skjønner jeg at jeg blir litt for vant til å bare bestille og få. Takk for laget. Takk for laget.